en litt brå start på morgenen her. Jeg hadde sagt til min kjære at jeg skulle stille alarmen for når vi skulle stå opp. Så han skulle komme seg på jobb, og det hadde jeg jo ikke gjort. Våkna man, vet du, en time senere. Det man burde. Det var den starten av den dagen. Stå fra dere her og gjesper. Jeg helt ærlig, jeg har problemer med å komme i seng. Eller at jeg skal kunne våkne opp utvilt på morgenen, og likevel så våkner jeg. Uansett om jeg har lagt meg klokka fire, så jeg er urolig litt for tidlig. Den koppen liker jeg, men jeg liker enda bedre det som skal opp i koppen. Dag fire, here we go. Da jeg på vei til Fredrikstad. Jeg henter guttungen i veldig godt seende igjen. Selv om det har vært noen gode dager alene også, så vi knekte for det. Antar jeg vi har satt en barnepodcast og bare dura går jeg. Og der står gliset mitt og venter på meg. Dette er min frihet, altså. Drømmen skal sies å være en hvit Porsche Taycan. Ja, der har du min våte drøm. Da fikk jeg endelig hente min vakre lille øyensten. Da antar jeg at det blir redd å kose kulissene i sånn cirka ikke et kvarter. Ikke hente den her. Vi neste stopp, den lille kokosbollefabrikken. Ikke likes til denne videoen, hvor mange ganger må jeg si det? Hva har du her? Oi, wow! Takk! Lakris og bringebær. Boring. Det må jo bli en suksess. Sånn her vi spiser kokosboll, er det gøy? La meg prøve. Oh my god. Det er så sånn. Hvordan var det, kjære? Nå? Ja. Jeg har fått meg frisk. Det her er veldig gøy. En sønn som drømmer om å bli YouTuber, så det er jo et godt sang. Hva er din favorittsang, Aaron? Det vet du. Vet du, få høre. Hva er din favorittsang? Du vet det. Byrå. Jeg trodde det var Toyotaen til Megli. Hold kjeften på meg. Du bruker å synge den som nattesang. Ikke at det hjelper på å falle i søvn, men godt forsøk. Du er så søv. Bare litt redigering før tar kveld. Eller nærmere bestemt før kiden tar kveld. Mamma kan få TV-en for seg selv. Så, du kan trygt se at den TV-kvelden min, den kokte fullstendig bort i kål. Fordi at ungen fant ut at den ikke skulle sove. Eller legge seg i det hele tatt. Eller rope mamma hvert tredje minutt. Så da mistet man litt den der greia med å ha alene tid. Fordi at jeg har ikke alene tid. Så hvordan man er på sofaen, og så plutselig så er jeg klokka 12, og man har meldt seg bare å gå og legge seg. Så da sier jeg takk for i dag. Dag 4. Sov godt.